Start for den 28. runden i Obos-ligaen. Kongsvinger er gult mot rødt. Velkommen skal det være til Hanna stadion. Dette er laget til Jørgen Vålaget fra Stabæk-kampen. Det er de samme. Lukas Ravnharen som skal legge inn på bakre. Får et hode på den, men tas kort. Her da, grunn! Og det er en bra mulighet. Blir ikke... Legges inn, og det blir nok en dødball. Der da, keeper kommer ut. Får en vått på den. Som gir gevinst. Fors blir holdt i trøya. Det skal være et gul kort. Andreas Gjersholt som stiller ballen. Og det gjør Nelson også. Prøver fra distanse. Skuddet havner i en retur. Nelson. Ja, den er veldig, veldig spennende. Og det er en brukbar avslutning, men Lauvli står i veien. Her da. Og den er strålende. Og det er god redning. Ja, hadde en bra mulighet i første. Andres nå for Kongsvinger. Den da kommer fram og skutter i mål. 1-0. Han skårer på mandag. Han skårer i dag! Jesper Grundt! 22-åringen får satt den opp i taket via Lauvli. Med masse plass ute venstre. Ørsal kan gå for skudd også. Gjør det! Oh, det er bra forsøk! Og en stanses. Ohoi! Ja. Her da, den da! Den er brukbar, den. Den måten. Klokk svinger et kvarter unna å gå opp til 43 poeng. Innlegget langs teppet. Der da! Får en ny mulighet. Det bankes til. Og det er duket for hjørnespark. Gi fotball igjen. Hvor havner den da? Hvor havner den? Og der da! Det er skåring! Lagde er like langt ned igjen! Og det er Sander Nordbø som gjør det! Blir de neste fem minuttene Sankt Peles underholdende. Tetter ned hos Nordbø. Passerer 1 og 2. Bang i nettet. Her er Hansen blir lagt i bakken. Her kommer Kongsvinger. Taylor hatt en god kamp i dag. Banker til. Men på utsiden. Ingen retur. Og da sier kampleder at kampen, den er unnagjort. 1-1 ble det i den 20.